Og så kommer det inn en liten jente på 7 år, i blomstrette kjole, lyse lange krøller. Kanskje hun har mistet en tann. Vinker til foreldrene sine på sidescenen. Du må huske å stemme på meg da. Jeg er litt nervøs etter det. Så begynner hun å synge. I see trees, green, red roses too. I see a blue for me and you, and I think to myself, yeah, what a wonderful world. Tusen hjertelig takk for meg.